Læreren i Tysvær misbrukte elever i 35 år. Han er en av 74 ansatte i skole og barnehage som er dømt for seksuelle overgrep siden 2010. Minst 20 gutter fra det lille samfunnet i Tysvær ble misbrukt. De fleste mens de gikk på Frakkagjær ungdomsskole. Fredrik er en av dem. Han er i dag over 50 år. Men minnene om lærerens overgrep preger ham fortsatt. Fredrik ble seksuelt misbrukt både på skolen og i forbindelse med orkesterøvinger der læreren var dirigent. De groveste overgrepene skjedde hjemme hos læreren, i annekset bak disse gardinene. I dag er læreren blitt pensjonist. Han bor fortsatt i Tysvær. Han har sonet 4 år for seksuelle overgrep. Læreren sier at han angrer på overgrepene, og han mener at han selv aldri burde vært lærer.